De siste par uken har det vært noe internetsfenomen som blir kalt NEC Nomination. Så går det på at du blir nominert, og så skal du styrte en øl mens du filmer det. Og så skal du nominere tre andre til å gjøre det samme. Men i går så vi en film på internett av en sørafrikaner som gjorde det samme. Bare at den bytte ut til å drikke øl med å gjøre noe hyggelig for noen tilfellige folk. Og det har vi tenkt å gjøre i Trondheim. Ja, for det er jo kjekt å drikke øl, men av og til kan det være koselig og det er hyggelig for øl ikke kjenner noe. Det blir litt kjærlighet. Vi har valgt å kalle det for Hope for Humanity Nomination. Vi har 48 timer på dekk til å gjøre en god handling mot noen de ikke kjenner, poste på Facebook og nominere tre nye. Og de nominerte er Lars Movik, Eli Lola og Veronica Coelho da Silva Larsen. Lykke til da! Lykke til! Håper en lykke til.